Det var 2 liv i imiske fortsetting til dagsastis. Urslidsmessig HB kom godt i gang, og spillet ikke var det beste. En så i hinvinn har tapt 2 heimatister og best finnes 8 stig etter 3. lister. I 4 halvdagen hentet ikke til helt større. Det var i HB en større chans, da Milan Kuljic kom å standa vel 4, med andre Skanko og Bjerga fra. NSÍ hei ankra rønt, men så Reko var det skått utifra og ikke valgte større troplagene for Sjum Reko Hansen. Reko Poulsen og lagt en gavandis for HB spiller her i Milan Kuljic-sjuja. Men det var ikke å si at HB er egentlig trobelt til å komme til å ha et større chansen. Her røyner Kristian Høgnese, men skått for Åman. Atter så gjør Reko Poulsen spiller Sum Samuelsen frian. I stedet enda han ikke Reko atter. Men skottet blir helt ufarligt og enda det kan ikke bli. NSÍ virker ikke høgtene vel opplagt. Og har noen rønt omframt og tager større lot i alle spørsmål til NSÍ. HB börjar i bättre sattåret och hej så en gåan skallar Åman för böna väg. Men så i taxis av troblagade spel så har större chanser och enda istället som oftast vi att skott blir skottne. Dystinum biljar nu åter fram, så är HB till mer vandamlik med Malmö. Andra över här en gåan skallar. Sum Samuelsen spelar Rekva tekniskt frugan, men vi synar. Rekve fram vid Jannard, men kan gå upp Bjergar ända. Vant i møte spelgång til skårer NSÍ. Ja, Marsten lägger en gåan bulten 4, som Rekve og Tauri vet ikke hvor skal taga bulten, og enda han tjekker sin høgta i hekneslige setter han normal. 8-0 til NSÍ. HB taktisk helt frustrerad i hese løtene og fikk ikke ha et større malmål. Her røyner Sum Samuelsen seg ved frispark. Sørste løt i etterstedet til Henrik Robertsen å få bulten i malet etter at han ringer i rense. Nu finner HB en verlig blå på tonna, og bare 2 minutter svettene fullfører andre fløten comeback i å legge HB fra 2, etter godt forarbeid til Sum Samuelsen.